الأصل الثاني من الأصول الثلاثة معرفة دين الإسلام بالأدلة. Det andre grunnleggende prinsippet fra de tre å kunne å lære religion av islam med bevis. Ma huwa al-Islam? Hva er islam? Al-Islam huwa an tusallim lillah bi an tufrid Allah bi anwa' at-tauhid al-thalatha. Islam betyr at du underkaster deg til Allah subhanahu wa ta'ala når det kommer til de tre typene av tauhid. Na'am. Wa labud an al-muslim yuti' Allah subhanahu wa ta'ala wa la ya'si Allah. Og at du hengir deg fullstendig til Allah subhanahu wa ta'ala når du kommer til å adlyde han. Na'am. Wal muslim yatamayyaz 'an al-mushrikeen. La yakun min al-mushrikeen bil-i'tiqad wa bil-lisan wa bil-'amal wa yatawassat fi at-ta'amul ma'ahum wa yansah lahum. Og han tar avstand fra de som ikke er muslimer og utgjør en forskjell mellom han og dem fra måten han snakker på, måten han kler seg på og måten han oppfører seg på. Kama anna 'indana al-an al-yahudi ghayra an-nasrani kadhalika al-muslim ghayra al-yahudi wa ghayra an-nasrani. Akkurat som jøde ikke etterligner en kristen. De to er forskjellige, så er muslim og en kristen og en jøde forskjellig. La ya'ni hadha annana la nafi lahum bil 'uhud. Nafi lahum bil 'uhud, lakin la bud an natamayyaz 'anhum. Det betyr ikke at vi ikke skal ta vare på avtalene. Vi tar vare på avtalene, men vi er forskjellige fra dem. Na'am. Ad-din maratib 3, darajat 3. Din har tre nivåer. Na'am. Ad-daraja al-ula al-islam. Første er islam. Wa a'la min al-islam al-iman. Og høyere enn islam er iman. Wa a'la min al-iman al-ihsan. Og høyere enn iman er ihsan. Arkan al-islam 5. Søylen av islam er 5. Arkan al-iman 6. Og søylen av iman er 6. Wa al-ihsan rukun 1 wallahu a'lam. Og ihsan er 1 rukun, Allahu a'lam.